Det beste er kanskje staben. Jeg føler vi blir sett som enkeltpersoner, og ikke bare som gruppa. Jeg føler meg sett av både lærere og de andre ansatte her på Helgeland Folkehøgskole. Det er ingen som blir tvingt til å gjøre noe, men vi får lov til å utfordre oss selv og bli møtt med våre behov der vi er. Det er veldig fin natur her. Vi trenger ikke bil for å komme oss hverken på fjelltur eller ut i skogen. Vi kan bare gå rett ned til vannet, så kan vi ta oss en tur i kano eller kajak. Jeg gleder meg egentlig til nå hele tiden. Når jeg er hjemme, gleder jeg meg til å komme tilbake på skolen. Og når jeg er på skolen, gleder jeg meg til alle turene vi skal på. Helgelandskysten var fantastisk. Og snart skal vi til Lofoten, og deretter til Russland. Og så til Uganda, og Sverige, og Kenya, og Israel, og Tromsø. Turene langs kysten er helt fantastiske. Og et stort pluss er at vi har utrolig god mat, både på tur og på skolen. Jeg liker maten også. Det er digg med varm lunsj. Og noen ganger når vi har vært på tur, så får vi frokosten på senga dagen etterpå. Og det er helt fantastisk. De er opptatt av hvordan jeg har det. Og jeg merker at det vi opplever å si, vi elevene, det er viktig for dem. Og de strekker seg virkelig for å gjøre livet bedre på folkehøyskolen. Jeg opplever at det er bra for troen min å være her. Den vokser og utvikler seg, og jeg trives i et så merkbart kristent miljø. Undervisningen er variert og lagt opp sånn at du ikke rekker å bli lei av noe som helst. Og den variasjonen har jeg sett veldig stor pris på. På Helgeland Folkehøgskole synes jeg vi får det lille ekstra. Det er småting som betyr mye, som at vi får frokost på senga, at den som har bursdag får livretten sin til middag, og at de kjører oss til Værnes når det er ferie, for at vi skal få billigere hjemreiser. Det er stas.